kalas her, bjørnene. Er det sånn garasjeporter du selger, eller? Ja, det gjør. Hva koster de, da? Fra 12,5. 1000? Ja. Hvor store kan de være? 2,5 meter, da. Hvor høy, da? 2 meter, ungefær. Ja, 2 meter, det er for lite. Ja, det er for lite for deg. Vil du ha høy? Jeg skal 3 meter. Jeg har spesialbil. Hvor bred port vil du ha, da? Det er 2,70 meter i bred. Jeg så i Norge. Har du sånn som 2,70 bred? Mm. Har du det? Ja. Hva koster den da? 12,700. Ja, men det skal være 3 meter høy. Lengre da. Har du det? Nei, ja, 2,50 høy. Ja, det må bygge på litt. Da må jeg grave ned i bakken, så bare. Det kan man gjøre. Grave ned i bakken. Det er spesialbygd. Det er en hemmebygd, for tror du. Mm. Jeg står i Norge. Jeg skal ikke til Sverige. Jeg har seg på oss. Men jeg kan få en brosjyr, kan jeg komme tilbake til det? 14,100. Hva? 14,100. Du har så stor, altså. Kan jeg få en brosjyr, altså? Så kan jeg kontakte deg. Hvor lang leveringstid på det? Ungefær 5-6 vekker. Ja. Jo, men det var interessant. Det var ikke så farlig dyrt heller, egentlig. Nei, det tykker jeg ikke. Det er kanskje flere av dere som er interessert. Ja. Takk skal du ha. Takk. Hva heter du, sa du? Anders. Ja, ok. Hvor kommer du fra, egentlig? Fra Karlstad. Karlstad er fint, du. Ja, det er fint. Takk.